vil det si for folk i Norge å være norsk? Og hva vil det si å ikke være norsk? På 1800-tallet var spørsmålet om det norske et av de viktigste og mest debatterte spørsmålene i samfunnsdebatten. Til 1814 hadde Norge vært i union med Danmark i flere hundre år, og hatt en felles kultur med danskene. Nå var det om å gjøre å vise at den nye nasjonen kunne videreutvikle noe som var typisk norsk, og det var nå jakten på det norske startet. Kjent som en av de fremste nasjonale superheltene, og han var viktig for utviklingen av Norge vi kjenner i dag. Han blir i dag hukset for den som startet sitt maifeiringen, og skrev også Smågusenes nasjonalsang. Han ble bare 30 år gammel, men verket hans utgjør ca. 25 store bøker. Han ville fornorske alle sider ved kulturlivet, men det var omstritt. Det var kritisert av hovedmotstanderen av Svelhaven, og disse ble innblandet i et stort gateslagsmål. Nasjonsbygningen er også inspirert av romantikkens positive syn på folket av opplysningsfilosofien på 1700-tallet. Han var særlig opptaken av at arbeideren og bonden måtte opplyse at han hadde følgende oppmåling til den norske bonden. Vi vil løsrive deg fra benken den lange vinterkveld, for også da at høste livets, ja, udødelighetens sæd, den ved viss næring åndene vokser i kunnskapen om seg selv. Du skal lære at føre din plog med stolthet. Du skal gå som opplyst fri mann bak den, ikke som tanketom sløv trell. Landet måtte skape seg en selvstendig kultur og et nasjonalt selvbilde og markere seg med overfor Danmark og Sverige. Kulturen skulle da tjene til å gi innbyggerne en samlet nasjonalkjensle, oppleving av felles tilhørsel og en helt egen identitet. Nasjonalkjensler skulle skape vilje til å bygge landet på alle områder. Selv om innbyggerne aldri traff hverandre, skulle de nærmest føle at de var i den samme familien, den norske. Vakkerling, vakker. Se da. Ikke. Meget bra, meget bra. Ho, Asbjørnsen! Homo! Fytten! Se der er den! Jeg vet det på der inne er det noen som sitter med et godt eventyr. Ja, skal vi gå inn og se? Kom igjen, Asbjørnsen! Er det noen hjemme da? Vi får se etter. Det
var en gang konge. Han hadde en datter som var så vrien og vrang i jord at ingen kunne voldbinde henne. Og derfor lovte han ut at den som kunne gjøre det, skulle få prinsessa og halve kongeriket. Det var nok av den som skulle, ville prøve seg, tror jeg. For det er ikke hver dag en kan få en kongsdatter og halve kongeriket. Grinden til kongsgarden stod ikke noen stund. Der kom folk i følge fra øst og vest. Ja, god kveld i stova. Jeg heter Ivar Åsen. Kan jeg forstyrre litt? Ja, bare stig på. Takk for det, takk for det. Men det var ingen som kunne overbrinde prinsessa. Til sist sa kongen at de som prøvde seg, men ikke kunne, skulle svime merkast på begge ørene med det store svierne hans. Han ville ikke ha dette store rennet inn og ut av garen sin, for ingen nytte. Fortell meg en ting. Bruker du predikativ framfor substantiv i generisk form? Ja, gjør du det? Ja. Akkurat, ja, akkurat, ja. Ja. Nei, men se! Jeg fant, jeg fant! Du det? Jeg fant en videospenning! Hva skal du med det? Bare hien! Jeg har slikt å gjøre, jeg har slikt å føre. Da fører jeg vel den! Se! Jeg fant, jeg fant! Hva fant du nå da? Jeg fant et bøkkorn! Hva skal du med det? Kast det! Jeg har slikt å gjøre, jeg har slikt å føre. Da fører jeg vel den! Kast det! Nei, dette må jeg ha med meg. Jeg legger i sekken, ja. Skal vi gå videre, brødre? Vi er ikke langt ifra nå. Ja, vi går videre. Her kommer jeg. For en oppdagelsesliv reise. Jeg funnet så mye nøkter. God dag. Følte så varmt også? Det er varmere i Glohaugen. God dag, god dag. God dag igjen. Åh, det var så fælt så varmt det var. Da. Det er varmere i Glohaugen. Da er det vel mulig å få stekt skjæra mi her da. Jeg er redd den sprekker. Åh, det gjør ingenting. Ja, jeg slår om denne vidjespenningen. Det blir for rom. Jeg setter i denne blei. Fetter den av den. Åh, det gjør ingenting. Jeg legger dette under. Du er så kroket i hodet. Åh, dette er krokete. Nå har jeg aldri sett maken. Nei, men her har du maken! Jeg mener du er utgått for å målbinde meg, er du? Jeg er ikke utgått, men denne er! Nå er du min! Siste jakta på det norske, så hadde vi framsideillustrasjonen av Asbjørnsens norske folkeeventyr. Det var et tydelig selvportrett av nasjonen, som var i 60 år etter 1814. Her hadde vi noen viktige nasjonale symbol. Det var flagget som sveiet. Nasjonalkledde menneske. Det norske grunnfjellet dekorert med mønster i mellomaldersk drakestil. Fortellinger fra folkedypet er blant annet titel her. Vi hadde store skatter, vakt av en trollkonge, som symboliserer nasjonen sin eventyrlige rikdom, som ikke helt kommet opp i dagen i dag. Det er en merkdelig bilde, som symboliserer fortid og unionstida. Fordi før 1814 så ble Norge bergtatt i unionen og frarøvet rikdommen sin. Vi har nasjonalromantiske drømmende jenter. Vi har en laurbærkrans som er vårt sigersymbol etter unionstiden. Vi har levende interesse for forskning på historie og folkekulturen. Bildet er med på å danne en nasjonal identitet og skape
den norske. God aften, Edvard. God kveld, Edvard. Forstyrrer jeg? Nei, ikke i det hele. Vil du ha en konjakk? Beklager, det er ikke tid for den slags nå. Jeg har med en gave til deg. En gave? Jeg har brukt 7 somre og 7 vintre på å male dette kunstverket. Det var helt fantastisk. Jeg tenkte, jeg prøver å la det være litt nasjonalromantisk. Det er viktig for at Norge skal finne sin identitet. Tusen takk. Jeg håper du liker det. Jeg kaller det skrik. Vær så god, en gave fra meg til deg. Nydelig. Men nå, Edvard, kunne ikke du spille noe? Noe vakkert? Ja, selvfølgelig. Mange takk. Gutter, Edvard spiller. Nasjonalbildet holder på helt frem til i dag. Men hva med i dag? I dag har vi sitat fra Gro Harlem Brundtland, som det er typisk norsk å være god. For noen er det norske noe naturlig som en er stolt over eller tilfreds med. For andre er det noe høyst unaturlig og problematisk. Det norske er altså et omgrep vi kan legge mye i, men aldri definere endelig. Her oppe! Her oppe! Hei igjen, folkens! Nå har du fått et innblikk i hvordan den norske kulturen ble skapt, og hvilke viktige personer og hendelser som har gjort sitt for at vi står her vi er i dag. Nå vet du kanskje hva det vil si å være norsk, og hva det vil si å ikke være norsk. Ha det!